007, vær så god. Nå har stålt flasken av. Det er greit, vi er på saken. Turil Beate var her. Det er bare en ting å gjøre. Ta bilen og gå. Kom igjen, kom igjen! Kom igjen, kom igjen! Veimordere, hva gjør du her? Kjør på fortauet! Flytt dere! Å, huff! Vi trenger forsterkninger! Nå! Gjør dere klar for å skyde! Nå ble jeg ikke skjer. Du gal? Arrester deg. Kom igjen, Thomas. Lever du? Jeg tog henne!